Kjære deltakere, å skrike av full hals er ikke så ofte man får muligheten til, så derfor tenkte jeg at det kunne være artig å prøve i den neste oppgaven. Alle her har nok ikke et solid begrep om hva decibel er. Det er heller ikke så viktig, for jeg har ordnet med et instrument som kan fortelle dere akkurat hvor mange decibel røsten deres kan produsere. Den vil også fortelle meg hvem av dere som er neste mann ut, for den som skriker eller roper lavest må forlate konkurransen. Jeg lever jo av stemmen min, delvis. Derfor har jeg heller ikke brukt den så veldig mye på en ikke-helsemessig måte. Så her er det mange elementer som spiller inn, som gjør det både liksom vanskelig, tror jeg. Fordi jeg har heller ikke drevet med idrett på en sånn konkurransemåte. Fordi noen av de som har litt sånn halvveis stemme her, de er veldig vant til sånn, ja, kom igjen! Eller du vet den der da, som jeg nå prøvde å etterligne. Men jeg kunne på en måte ikke gjort det med høyere lyd, fordi jeg vet på en måte ikke helt hvordan de gjør det. Så jeg stresser. Kjære deltakere, en og en skal dere nå få ta plass foran mikrofonen og prøve å produsere en så høy lyd som overhovedet mulig. Den som til enhver tid oppnår lavest decibel, stiller seg i den røde faresonen. Den som står igjen i faresonen når alle har avlagt sin stemme, er dessverre ute av konkurransen. Kjære Thomas, du er første deltaker. Jeg får den oppgaven. Jeg tenker, ja, just, dette har jeg lomma ganske. Jeg ser rundt meg og tenker, dette de kan ikke skrike så høyt som det jeg kan. Så jeg tenker at jeg gleder meg, jeg har lyst til å være først. Ja! Jeg tenker det er ok, men jeg har jo ikke noen andres på en måte DB-nivåer å gå på enda, så det er umulig å si. Neste deltaker. Jeg tenker jo at nå er det jo hans tur til å overta plassen min. Du er trygg. Kristian skriker høyere enn meg, og også på en måte har et kort støt bare, og har den og bøyer seg forover. Og da skjønner jeg at hei, jeg har jo gått helt feil ut, for jeg har gått ut som en rockvokalist på en scene og stått liksom og belta en tone til den dalte. Og da skjønner jeg at det var jo helt feil det jeg gjorde. Så tenker jeg, jøss, ok, vet du hva, dette ser ikke helt bra ut. Så jeg får en dårlig magefølelse med en gang jeg gjør det. Ja! Hei! Du er trygg. Jeg hører også de andre bare ta et sånt kort skrik, og det blir den volumen det blir, så skjønner jeg at jeg er gått på en liten taktisk tabbe, og at jeg ble litt sånn litt for rockeklar. Trygt og godt, Håvard. Så jeg gikk rett og slett på en litt sånn taktisk smell, og jeg ble rett og slett litt for oppesen i forhold til oppgaven, så det skulle ha vært mye mer ydmyk i forhold til meg. Men jeg satser på at enda noen av disse andre ikke skal klare å rope høyere enn meg, for jeg tenker, jeg er jo ikke alle disse som kan rope så høyt. Neste deltaker, Asan. Med riktig teknikk så trenger man ikke å overdrive så veldig for å komme godt ut. Ja, når jeg sitter og venter på Assads svar, så er jeg spent og tenker at det blir Assad. For jeg tenker, det her er ikke så høyt. Du er så vidt trygg. Og så er det 111. Det er liksom 1,5 mer enn Thomas. Ja! Du er også så vidt trygg. Hei! Her er det små marginer, men du er trygg. Linni. Jeg står der og tenker, ok, alle andre her har en mørkere stemme enn meg. Skal jeg skrike lysest, eller skal jeg skrike så mørkt jeg kan? Hei! Jeg tenker, var dette bra nok? Jeg har så mye adrenalin og nerver, og jeg har sett for meg eksen min, så jeg er faktisk ganske sur nå. Jeg klarer ikke å tenke helt. Nå er det så jevnt.
Men du er trygg. Veldig glad for å gå videre. Thomas, du har ventet i faresonen helt fra start, og nå har du bare én sjanse igjen til å overleve. Den sjansen heter Kristine Danke. Nå har jeg suttet her så lenge at nå er jeg nødt for å bruke det som skjer inni meg, for det begynner å bli sint. Og dette må jeg bare bruke som et slags våpen ut av munnen for å klare å slå Thomas Wølberg. Jeg skriker, og jeg føler at jeg klarer å dytte litt sånn sinne inn i skriket. Men jeg kjenner også at skammen tar meg i det jeg skriker. Sånn at jeg trekker meg liksom litt. Jeg fikk ikke ut den lyden jeg hadde håpet eller sett for meg. Og det gjorde det jo også veldig grusomt. Fordi da ble jeg kjempere tenkt sånn, ok, nå har jeg dritt meg ut da. Selv om jeg skjønner at ikke andre synes det, men jeg synes det var flaut. Nå har jeg skammet meg skikkelig mye. Til ingen nytte. Kjære Thomas og Kristine. Hvis Kristine har produsert en lyd som er høyere enn 109,8 decibel, så er det Thomas som er ute. Var lyden lavere, så er Kristine ute. Jeg sender inn resultatet straks. Etter pausen. Hva sitter du her? Skal du ikke fortelle? Er det for at jeg skal skamme meg mer, eller? Du klarte det. Altså, jeg ble så lettet. Tenk at Thomas ryker på dette. Jeg mistenker at han har gått inn i det her med alt for høy selvtillit. Jeg så på Thomas da oppgaven kom. Han bare, ikke sant? Han har ropt i livet, han. Faen! Å ryke på denne konkurransen var litt bittert. Jeg rett og slett, det første gang i konkurransen var litt cocky, tenkte at yes, dette er meg. Da røyker jeg rett igjen. Kjære Thomas, at den gamle rockevokalist skulle ryke på stemmeprakten, det er vel kanskje den største overraskelsen i denne konkurransen så langt. Men resultatet er nøyaktig, og det er ufravikelig, og du endte som nummer 22 i siste mann ut. Tusen takk for innsatsen. Liker du siste mann ut? Strøm hele episoden ved å trykke her. Vi ses.